Hei tid, så det atter her vi en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henda parten av Gjerstamal. Og jeg får spille Paul, hva ligger til av Gjerstøy det? Ja, til verset jo i fyrra Korintbrevet, ja. Til fyrra Korintbrevet 4:3. Da Paulus sier, for meg hever til jeg ikke vil jeg lyd til å si. Jeg var dømt av tikk, et eller annet. Menneskelig en dømstål. Jeg dømer meg ikke selv helt. Og det kjølsamt det her som han drev fram. Ja. Og så også jeg om det her vers 4, så. Vust veit jeg ikke for meg selv. Da jeg ikke for det her rett og skjørt. Nei, han dømer meg Herren. Dømer til jeg ikke 4 tøyene. Herren kommer. Han som bæger skal løye fram og ljøse til som fjalt og i myskren og åpenbære ra hjertene. Og ta skal øyne kvar få røvsut fra god. Hetta brøver møyner har vi for tikkere skuld heimførst til Munchals og Apollos. Så til det åkken kunne lære hetta, ikke utom til som skrivas stendt. For ånden skal blasast opp 4 øynene, av tykken skal blasast opp 4 øynene og møte øynene år. Det kan være så nekva lise, men jeg har også syndromet her, altså. Det man lykkes som vi setter til ansvar for det man ja. Men om det noe av det som ikke det var ikke. Jo. Jeg husker det her, med landet her, han sier at han som ber skal leie fram og ljøs til som fjalt myskren og åpenbære ra hjertene. Og ta skal en og hver få. Og hvis du husker menneskenslige, så hadde du husker revsingssøyne eller domsøyne. Ja. Men han sier han skal få råsøyt fra Gud. Og til å si så til han, så jeg synes ikke det, at jeg ganger nek fyrer seg ut i antallige, i midtelen tryggvande mennesker der, som ikke fer noe rås, så det ut i dulta, men kanskje akkurat det eneste mer ut i kjønnelige. Ja. Så at folk sutter okken og høyre okken, men en veldig større parster at du som vil gjørst og i bønnerløvnen, og i landet annars, at folk vet ikke om det. Men han vet, og han får åpenbære det, og han får gjøre det rås. Ja, til hoa litt. Ja, til hoa litt. Annars halte jeg eisen at det sier øyland jeg vet til fagversene som du leser, tror jeg at det sørste her, at det viser dere eisen om det her eimjogleikene som Paulus hever, og som han ikke vil underslig hava. På alle måter, begge i fri kvar nøren og eisen i fri herren. Men til en veldig hjelp i tjenesten er at man kan uttale seg således om kritikk eller hva det nå er, som andre tryggvande kommer fram ved. Og jeg kunne gjøre som han kjørt, for meg har jeg ikke lyst til at jeg har vært dømt av tikk. Og så jeg dømmer ikke selv helt. Jeg vet ikke om det er det jeg har hørt som til, at dømmer meg selv. Nei. Man merker det, hvis jeg akkurat som kunne være bedre, ja. Men så vet jeg at som vi også har haft fram i ångtøy, men ikke så nek, for at i Hebreerbrevet 9, vers 14, jeg ble Kristus her. Hvordan mange ganger skal det ikke ble Kristus her? Han sa som vi avgjøn, anta bær fram seg selv, løyta lesan for gode,
Rönsa samvägsviskotickare från dig och verskon till att tjäna en livande god. Akkurat. Alltså är det känsamt. Hur man kan balansera sig själv. Och det är fullkomligt lika som känt sköntar in i mitten och i tjänast, ja. Alltså vi var ju det. Och åkara hoxnar hot, det är också man ska säga. Ja. Alltså det är helt tydligt att här tåsar Paulus om åkara liv här av hjørne med så lenge og med av her av hjørne. Og hvis vi tar det her verset her, da han sier at jeg døm ikke meg selv helter, og så sier han, vust veit jeg ikke vi meg selv. Det kunne være akkurat, altså. Men han har ikke dømt seg selv han likevel. Og da sier han, jeg ikke for det rett og skjørt. Nei, han dømer meg Herren. Och så kan man så säga, ja men motsido den själva Paulus. Det är inte akkurat sagt här i Rombrand 5 att rätt och stört uttryck, va? Men här tar han om tvär sjuer för så vitt att somsöka. Så är han rätt och stjärningen uttryck. Det är ett versk, en affär för alla, som Hebreerbrevet, alltså det känns väldigt tydligt nu. Men så kommer man inne på att det här liv som vi är i här, ja? Og Paulus var en som virkelig, det skulle inn så øyla godt i jøkken, bei her og erastes, altså han virkelig troa i etter at liva til retta liv. Men jeg så rett glad for at her, tog hette her, eller eisen her kan man säga, tog at her viser han klart og tydelig at det ikke fire at han skal oppnå noe, men for at Kristus skal oppnå det i honom, som Kristus uppenbar, ja. Og hatt allt samma galdande för okkon eisen, ja. Man har øyla tydelig til han sier det her, at jeg ikke fyrir til her rett og stjørt, ja. Og så, jeg vet ikke om du hatt korsan fram i eisen her fra Filippe Braun, tror jeg. Her som han sier, ikke til at jeg fullkommen langt, ja. Så han øyla tydelig på at det en suja som fullkommen og til godsversk og i okkon, og så det at det her går så til verste for løyve til å komme fram og i okkara jøreska løyve her, og i okkara likans løyve, ja. Og til tannsøyan han tåsar her. Går så vi som mennesker, ja. Og så det her at sett eisen her til han sier at for meg het ekla løyde å si at vi har dømt av tikkon. Og så sier han at døme tog ikke 4 tøyene av en herren kjemer, ja. Og her hadde virkelig noe som eier tala til oss. Fra eneste ene av oss. Det naturlige i oss. Det hever så offentlig gående ho å slippe døme. Og døme eisene. Og selv om det en så i auto, men at døme ligger til oss. Og det en øyla god anmenning som sier her at døme til ikke 4 tøyene og en herren kommer. Ja. Han som bare skal leie fram ljøst, ja, og så videre, ja. Og ta skal øyne kvar fra røs og godt. Ja. Altså, det ikke noe talen om at ta skulle være dømt, altså. Nei. Ja. Det egentlig hoa litt. Hoa det også, ja. Ja. Det alltid selv at han... Jag vet inte om jag ska kalla det för en process som man kan helt europealt. Det är vi tar nöjka att göra som vi personligen häva och i tennasn, ja. Ja. Och tennasn är rimskar, men Herren är den samme och nöjka är rimskar. Men god är den samme, alltså. Det är inte något som vi må ivas då i. Jag har ofta sett det som en process som börjar ju det var helt unger og jeg kan godt si at som en avvite börjar ju på at det antallet, altså. Og kanskje også ikke så nekve om kvita mislukkast og kvita lukkast, altså. Det mislukkast vi kvarst og det ordentlige lukkast vi kvarst, ja. Ja. Men i Jesu processen är det omgående vara talan om att
Jag inte mer kissa någon. Alltså, det var nära ett lockshart. Alltså, det är så, om det är intressant, jag lever livet sen vi har mot att han är ojokna, kallar inte gods, vi har andan om uttalt för just nockare. Och det är bara vi tog som det, att här är kallar gods, och här är Herren självor, han bor i hjärtstockare. Vi så en helig andan. Och så det är det hovaligt att jag vet att han som till dömes kan täcka och säga hatta som Paulus säger. Ta ett test och stänka sig upp. Att nu är du dömt och nu måste du lära av det som det är sagt om det. Nej, inte det. Så hvis vi lærer av det, jeg vet være dømt av øren, så blir det bare negativt. Da? Akkurat. Negativa känslor. Ja. Men han får in i något annat. Han får in i det dömvis helt till självor. God är det han som dömer. Ja, akkurat. Alltså att det är och till här och det håren läcker. Ja. Alltså det här ja, nu är att få sett rött år av det. Det är så viktigt då. Det ligger så öjla tatt till okkon att liksom få alltså hjälpa god till att få tingene att fungera. Och så kommer sån underlig kröv att jag vet inte underlig, det kan ska virka naturligt. Men på en mestliga måte så får vi sån avskan av en annan som är akkurat ut från att säga här att vi lever upp till det som för andra dömer om oss. Och så blir det så negativt. Det blir så kallt. Och till och med som att det blir ett mål i sig själv. Och det är en fyra att leva detta liv ut från hjärtan här som ante Guds vi kärleka. Eller kärleka Guds vi andan bor i oss. Og av vi innhentet så husker jeg om til at vi da nettet før eisene, men det går veldig størst til med det til at vi kattlet til å leve og tjene ut fra hjertan. Ikke først og fremst fra vitene. Vite man kan si et ampo som skal stola til at vi kunne tjene, men ta det koppar av og det blir øvått. At nå det vite som styrer, og hjertet kallt, det kan skal vekk ut, ja. Så tar det gale, ja. Og ta blir det ofta til så dømensna, og det som henter her i Korint akkurat det, at det några personer kommer fram som nok halter seg vera nek meira enn tar verleggan og tar for å kritisere Paulus. Og tar lukkar som røyna for vent, altså det vanlige falskene og i samkomne og i Korint, og i måte Paulus, og tar nye gjerra Paulus og hans tjernast, ja. Det kommer man inne på i Sedna Korinta. Og jeg halte nesten at jeg siterer dette verset senest vi var her. Det kjente verset, som vi ikke har lyst i enda. Og han sier her at jeg tenker det satte verset som du leser. Dette prøver her, jeg for tikkerskuld heimførst til min kjøls, og Apollos, så tid at dere kunne lære dette, ikke utom det som skriver stender, for at ånden av tikkun skal blasast opp for einon og mot i øron. Og så spyr han, hvor gjever til nægga fram om? Hva hever du som du hever ikke finnes i givet? Og hever du finnes det givet, hvor rosa du til ta som du ikke hei finnes det givet? Og her akkurat tjattnan uttøy. Og her altså, det så positivt eimujkjande for okkon. Vi tar ongan grunn til, ongan møvlega i fri herran at gjør okkur stor i for øren. Tøy hjertstokkaren større enn vi tog men okkon. Tøy at innehalt i hjertan det som truver vers. Ja. Og innehalt i okkon at kærlage gods uttalt, og i gjørsten okkara, vi har det andan som given okkon Ja. Som 5. verset sier i Rombrand 5. Ja. Altså, hette innehalt det, og tøy hever hetta hjärsta, og så med en tøytning og i løvnen kjenner ønstek. Tøy titta samme hjärsta som i øtlen hinnom.
Akkurat, ja. Altså her ikke flere slå av Gjørston. og det er alltid så vanlig. Og det føler jeg øysene, som jeg nevnte i Janne, ta i min løyga virker, som en øyer. At nå er det om at være akkurat han som er i Gjørston, av være han. Skjønner du? Ja. Av være han. Ja. Så vi vet at han bor i akkurat lika med, og det er Temple Alliantans, altså. Det er smavis, det er ikke smavis et likam som han bor i, og vil slippe at livande gjør dette likam, altså, så det sett. Ja. At det er løntarmal i brøven. Ordentlig, altså. Ja, ordentlig, altså. Ja. Kristus og Jakob, Ja. Rambrev, nei, Kolossebrev, ja. Ja. Det er helt visst, altså, tror jeg at vi har så linte til å køre det iver ui det forstandsmessige, Ja. Og det kan godt fungere for seg sjølvan her, men trånga virkning. Så det er atla til at det er ut fra hjertan og fra Guds kærlega. Altså, hans er hjärsta i okkon, som du sier, Jan, det er det samme. Jeg husker eisen her, ur 17. Korint, kapitel 5, han sier her, «Tøy kærleik Kristus er tvingar okkona». Og bare fram undan har han sagt det her, at «Tøy var vid fra okkon sjálvon», det har sagt i Gazareina, så vær det fire Guds skuld, og her var vi skil okkara, så er det fire tikkara skuld. Og han er så opptidsen av en sted som hjertet er fullt av, at han får ikke fyre nækka, altså. Han er ikke bensje fyre å være som en sjønleger fyre som, ja. Det sier han også, ja. Ja. Men det er av møtene Gjørskvalt i Bethesda, evangeliska møtene, så var det de her Paljan Djurus og Elsa. Og så jeg kom så ikke også om det, for jeg måtte enda av møtene til det. Jeg har omgang til hørst Paljan fyrver sammen ved konene av møtet her hun også lovtøk, altså. Og jeg får også med her, hvordan mennesker er jeg gjerne tar som er ute og tjene, tar konen kommer vidt av noen, og så kommer jeg liksom bæg fram. Ja. Og det fikk meg så også med til for en tuttning, og konen hever fire til en mann som tildømmes på han. Og hun fikk en sånn veldig en tuttning, og hun var bare oppe i en løt, og i enda noen av møten. Det som gjør det til å være til at han har gitt noe annet fisk, så fører det spekler inn i det her. Samfellet mellom mann og kone, som trobårere. Og det var en veldig hopersting som Charles Peter Harberg dotter så en hopersting. Ja. At sitta og hoksa om hatta. At så vel etna det var tiltak, altså. Etter hva vi kalte det. Det var ikke bare tiltak, menneskelig tiltak, men det ble en goddomlig nærvære av møtene, altså. Så det var etter han blir og ikke Peter kommer sammen for vi gjør det, skjønner du? Og for tøtning til hever av lykka vel, selv om jeg sier at det tog ikke har møtt, ja, så hever en veldig en tøtning til anten slipper det at virka og i tog som han har drivkraft og i tog som bæver gjørst og sagt. Ja. Akkurat. Det er det som teler reist i bottnegrunta, og vet
Vi har kanskje ofta linte til å bare hitje etter og lytte til skjønnlige oppa. Men det som jeg nevnte Johan Østene til det som har herre for å rosa og tilfra komme fram. Ja. Og det er så reelle størst vire. Og jeg tykker på nekva måter så har vi nekva lære av det alt sommel. Altså, eisen vit av det som henter ut i stytla. Og du hører av dere, og du får det av dere, men og det hender nekv. Hører jeg nekv? Ja, det gjør det. Og det som atlanen vi okkurna, det altså, alt tryggvand, det den her mynden av vi likam hansara. Og det ikke bare en mynd, altså antallig det en verleid, ja. Det som den største tøtningen, det bare ui tjøkkenen okkur som tryggva. At Jesus vil skjønnelig å gjøre jo det. At han som gjør undantøk som vi hører om fra det muslimske heimen, det sånn ikke annet, men han sier atlan og ta han gjør det, så det ei som for å dreie teg inn og i det samme likame, som hansara. Altså han var fatter som menneske. Sann og god og satt menneske. Og så tjener han ja, det kan gjøre sin meslet, men han lukket som det man sier, prototypen og på det som god til atle, at vi alle skulle leve. Ja, men ikke Jesus, sier vi. Nei, men han bor i jokken. Og han ikke slipper ut at vi jokken noen. Han sier også at et annet, vi tar versen som ikke slår så langt framme, ja. Og til leste kjenta, og her kommer til åttene. Han sier, tid langt og varne metter. Tid langt og varne rujtjer. Tid varne konkar utan okkom. Jeg høtte tid være varne konkar. Så kom du øysene vidt være konkar skjema vittikom. Og så kommer jeg til verset. Du mer tidsere god til å sette okna apostlene fram, som tar minst av tøya, som deia dømtar. Kjennløyker vid varner heimenon, bæg i ønklån og mennesker. Vi darar for Kristus skuld, men tid klautjer og i Kristus. Vi vajtjer, men tid størstjer. Tid høyra men vi vannart. Lykka til hetta etter hesa stund, loja vi bæg i hunkor og tosta, nakner og få nevaslå, og heva øysne, det heva ikke verande sted, altså ikke verande sted. Det minner meg at det var han som bor i hjertan. Ja. Han fikk seg verande sted, gjør og jokk. Og jeg beundrer hentan personen som bor i mer. Altså, hvordan takksfremmer han for dette her. Hentan bostegen, og Efesos brev tror jeg sier det også. Og til her kommer det atter fram. Lojk at lesa stund, og loja vi bæg hunger og tosta. Nakner og få nevaslå. Har ikke verande sted. Vi strever oss arbeidet vi og ekne hånden. Vi vera skjelta ut. Og vi sikna. Vi vera ætsakner. Og vi tåla det. Vi vera spotta Og vi tala gav år. Som guldsaup vid varner heimenon. Atlom og et utskott, lykka til nu. Jeg skriver setta for at gjøre tikkon til skammar. Nå jeg anvender tikkon, som elskar og bøten mine. Tog omvidt så heva 20.000 læremåstarar i Kristus. Så her vi ta ikke nekva fetrar. Tog i Kristi Jesus og tid, vi evangelien om, bøten mine. Altså, det så ommettelig tiltalende sagt.
Jag minns då att det tog i Kristi Jesus i tid för evangelium någon bøten moine. I amene tykkon være etterfylkjærar moine. Og så framveis. Ja. Altså, bådskapet ligger så høvum planen. Han ligger i hjertan. Ja, han er i hjertan. Ja. Her som han er. Ja. Og han styrer her som åren. Og hvor skal han ikke også slippe å gjøre det vi åkken? Ja. Det är som man säger här att om du så har 20.000 lärarmästare i Kristus så har det tagit inte några fetrar. I Kristus Jesus det tid vi evangelium om bøten moina. Amen till kom till vara efterfylgare moinera. Och det här uttrycket fetrar. Alltså han alltså han tar lukka som motsättningen till att här intellektuella lärarmästare i Kristus ja. Ja. Alltså om vi så har 20.000 lärarmästare så har inte några fetrar och till fetrar vi där bruk för ja och alltså möver i det antalet i samkomne i likamnona. Tror att det är utfra hjärtan och livgångruta. Och så i hjärtan att Guds kärlek är uthält i oss. Och det blir bara livet för mig att det är så viktigt det är vi tjänsterna som vi där upplever tunna tjänster på jag som det går att det är utfra hjärtan mer än från viten. Ja, ja, man ständer ofta så urlärt att han hållt att vite spelar inte vi alltså. Akkurat, ja. Det har en helt annan hårt att bära sig äta på. Ja. Och du känner det systemet så att vi. Det är så fullt av kritik. Lite som är alltså. Det gamla som är färdiga, som går till sig ser. Hvor skal han nu ikke suttja släppa färgen, släppa suttja sin egna son, truvast i mun och lika med och göra en värst sådär. Att det var som det har sagt om han i evangelium, att han tog till och aldrig inte så god till mannen alltså. Det var bara det är mittlen folk som inte har till hända en inställningen att vara kritisk. Så tog han till och aldrig inte. Ja. Och titta samma vi åkken. Ta i han släpper att göra det. Du säger det så vackert till Janne. Ta han släpper att göra värst. Utfra hjärsta åkara som är bostad hansara och i andan kan man gott säga. Ja. Det går till anten och att vi som vi ankom för anledning avspeglat orkos vi vera ombrott till så moment från dort till dort som från Herren och i ranten. Och 4 kapitel och i 17 kapitel säger att ta vi av hessa tjänast då. Som är så vi inte mot. Akkurat. Ja. Alltså tjänastan till honom och i mer kan man säga. Helt emot det möjden upp. Ja, det är så vackert. Ja, det är helt visst och nu ser jag för mig och jag tycker att det är för och att de flesta av oss tror att vi har väl bruk för att bli uppmuntrade. Jag får inte säga amen. Du tänker viska så pejefinger säger att det blir amen, men uppmuntrade till att livet heter livet mer närvarande. Och i mittlen människor. Och det är människor som är beundra för ta närvaro i mittlen människor. Och som är kontakt med att nägma av själva. Och jag tycker att det är en rött tråd. Det var som Jesus var, han var så närvarande. Alltså han får bara in i sorgerna av människan. Han får in i sjukna av människan. Och han var närvarande där. Och heter han som bor i oss og innskjer hetta løyve først vujare fra sær til okkon, til ånder som atterfæra til ånder, alla vegina.
Og det det helt stor ut, bensje fire, at vi fettler atter av kunnskapertrei. Og vi har vært her på trøyene og opphavnen her. Det kunnskapertrei som i verden kan være deians tre, og så det lysens tre. Og Jesus våren okkon lysens tre. Og det her ute til livet som teler, ja. Og det som Paulus faktisk holdt vi her, det som Paul begynner vi å lese her, det at det ikke være så kritisk. Ja, det ikke fullkomment det hele. Vi jo også fullkomment mennesker. Og ingen av oss klarer å male seg vi, Paulus, som allikevel så eimjukere. Det helt skjøtja til, altså det sier seg ikke alt. Det fullkomment løyve, som bor i en fullkomment likam. At det er akkurst. Og selv Jesus sier til vissar, han sier at særlig han som ikke tek seg illt av mer. Så tar han hin fullkomne. Den eneste som vi vet om her i hjørnet som er fullkommen, kunne være kritiseret av, og folk tok seg illt av henne. Ja, men hvordan skal det så ikke være vi okkon, som i okkara likamliga tilstand ofullkommen, men det innere, altså det som bor i okkon. Og i den her, som jeg leser ur i Johannes, i 2 Korint 5, her sier han eisene til nesten samme andarhalt til at vi kjenner til her etter ångan, etter holden om. Og det som han som vi ikke opptidgen av til perfekta, og til kjønnelige, og til likamlige, og i holden om, vi opptidgen av til løyvene, og så tjenestene, som bygger av til fulltid av verset som Jesus har gjort fire åkken her. Jeg skal lukke til at jeg synes at du til atter her i 17 Korint. I 5 her. Jeg kan forstå litt synder her da. Og han sier her at «Tog kærlighet til Kristus tvinger åkken». Vi har jo dømt så. Ein deier fire ødel, så tei ødel dei, og han døyer fire ødel. Fire tei som liva. Og her er nødja livet som det har tås om. Skulle ikke langer liva fire seg sjálv, men fire han som deier og opprysen fire tei. Her etter kjenner vi til ångan etter holden om. Om vi så har kjent Kristus etter holden, og kjenner vi han jo ikke langer så. Og så det her, om tog ein og i Kristus. Om tog ein og i Kristus, og det hvert han som tror han. Så han nødger skapninger. I gamla færre, det våre nødt. Og hvor vi opptidsen av det gamla og brukelige, tar vi da finne det nødja avia i stein 4. Ja. Som det vært så løsat. Så en helse sannløsjen kom fram, så det mer og mer færre ivet til det som vi nå tar som det at Kristus lever i mer. Så kjenner jeg han lever i mer. Han som mänkan finns ju med till det som han yngste, ja. Och det har inte fått vet hur att han gör alltid ett fullkommet verk. Det kan ni inte göra. Så vi måste vite och ödla tog. Som du säger, det är så kallt. Men det här akkurat det som ska till. Så här som är människan. Som han nu sände det till. Och så att något annat så en öron. Och jag också har snart att ständer ut 3 kapitel 4 breven och vers 8 att och bröver fick inte tala vi tycker som vi antal i. Men bäst som vi hållt i. Som vi nyföringar i Kristus. Mjölk gav till kunna dräcka. Mät gav till kunna inte. Tog till talt och det inte än. Ja, de tåler det ikke noe helt. Og så løser han hva det han må den vi. Og tog tider holdt igjen,
tog ta i øvund og træta tikkara mittlen, de ta ikke holdt de, og bare det kunne jeg som mennesker vån. Ta han sier, Paulus med, en annan sier, Apollos med. Det tid ikke mennesker? Hva ta Apollos, og hva Paulus? Tjänare som till kommer till tryck vi, och det eftersom Herren, nu kommer det här, och det eftersom Herren gav ögonen och kvargen. Och så det plantade, Apollos vattnade, men god gav växt. Först att han plantar, att han vattnar till näka, men god som gav växt. Han plantar och han vattnar och till rött. Ett tell skall för få sin egen lön, sin egen arbete. Tror vi det samverka med Guds. Tid är äkaren Guds byggning och Guds. Alltså, det är bara så. Ja. Och vad säger det är för braun och ner till. Det säger, såla känner han. Känner han för att autos man viskar och i mun och likam. Och vi tar åt tryggvande åt likam. Och för han att viska och i åkara likam. Det är nöjga vi han gör åkon. Så verer det inte. Jag tror ju kommer av tog att vi låta ta gamla människor råa. Det är akkurat det, och det här kommer från en manne som hei fullt ut rønt den gamla veien. Ja. Som hei tant gode, som han sier själv om sina landsmenn, vi ugenskapet, tog ikke vi skile. Det var ikke skil og i tog som han gjør det, ja. Det var etter tog gamla. Og han kom til endan av seg själv og sin egen tjeneste, og sin egen ugenskapet for gode. Det var ikke skil og. Og det ikke skil og i nøkron av tog som vi gjørst, utan Kristus. Jesus sier vi lærersvenner, utan mer kunne tid ikke gjøre. Det er mulig, da. Altså, det som det kan ikke skapa liv. Liv kommer fra livgjeveren Kristus, som bor i okkene. Og tog kjente han fullkomlig månen og i middelen den gamle maten er tjene god på, som ikke var noe godstjenest i verleggen. Og så heter her at etter tog nøye gods og mer givende. Her har vi som viser byggemaster lagt grunn og andre bygger av henne. Og at det som du leser eisen her, at først han planter, eller at han vattnar, tog næka, men god som gjøvaks da. Altså, før helt han så være, altså, lukka som frelsaren, tjejøtnen og imot de kristne, og de som fyllte i Jesus, ja. Men da jeg leser det her, sier kapittel 4, så tenkte jeg helt ut om å være så lite. men nei, du så med her. Altså, du ikke ut her, altså. Nei. Du så med her. Og jeg jo ut her. Og det har brøtt alt ut lov. Til så la jeg så i. Altså, du min, og jeg tog. Det ønskapning. Ja. Og god kan gjøre hva som helst, altså, utan å spille åkken. Ja. Så la stemte jeg at det var rett. Jeg får hett og det. Og det er slett bort til utan at han slapp av virke i åkken. Ja, det er så øynestandende godt, altså. Og det fer bare ikke gjørsten av mennesken. Det er så merkelig. Samtidig som god arbeid vidt her, tror han vil vidt her, og et eller annet som du har finnet gaver til, eller nøye gaver til, så arbeider han vidt tog som det skal være fremt vi. Og du nevnte det akkurat nå om en akon, og sånt, det er ikke at vi ser hjemme vi på et skoselunch. Så kom det til vi kjenne. Og så opplevde det en umettelig glede. Ja. Det som avvirker mennesker, det er det som kommer fra hjertet. Ja, det er det. Fra hjertet til hjertet. Og det er så det som tanken og jeg ser sendingen av kallet for hjertemålet.
Till här till som till chattnan ut i hela alltså. Till löve som är kommit ut ur Guds egna hjärta. Jag får huxa nu i jar halta vär. Guds heilalega. God har alltid vært heilaur, og til vært han ui ævere. Men når kom nøyen inn? Ja? Ja. Du var det for Guds heilalega, altså, bæra, ja, men så var han ikke vann for å nærkene av åkene. Men nøyen er kommet inn da. Jeg sitter om nøyene. Ja, altså, det er jo huske om nøyene i mån til Guds heilalega, så det så at vi har en livande chans i for Guds heilalega. Og Moses fikk å vite, han kunne ikke suttje herren anlitt til anlitt. Det er ikke mennesker kan suttje god og liva. Og så husker jeg om, jeg har sikkert nevnt det før, så husker jeg om Tai Johannes og i åpenberingsene, viser til det seg her, han ble bortrykter. Jeg kan lukke kanskje. Det er hans. Ja, her, jeg har alltid lyset det så helt avmetelig godt da. Han sier at så han fikk suttje dyr vi har lagt ner opp i himmelen, og hin røtten som er framan undan deg har tala til meg ens og ljøa lure sier vi med kom opp her, så skal jeg vise til det som er her etter for henta. Vi da samme hver riktig borster i andan og fikk suttje hasete stand i himmelen. Ein set i hasete, la meg bare lese til som lyser enda heilaleikan tja god, ja. Han som sett ut til hver lyker jaspes og sartestein i suttje. Og alla bøye var rundan hasete lyker smaragd i suttje. Rundan hasete var 24 hasete, og i hasete så 24 eldster, klatrer kvitklei og vid godkronen og høtten. Ur haseten gikk ut snarljøs, røtter og tårer. Og framafri haseten brunner tjei eldkinnlar som hine tjei andargods, og hetta stender Johannes og i borsterikking, og ser en øylig sjøen. Framafri haseten var eins og glese av, lukt krystaller. Altså mittlen han og haseten, ja. Og mitt for haseten rundt haseten var 4 livande værer fotler av eion for framman og for attan. At det er herfra ikke fram via. Og så lyser han via seg værene, og så stender her at hina 4 værene ter kvarske del av nok gjør at det er pæt å sia heilavur er Herren god til alvalde. Han som er, som er og som kommer. Og så lyser han seg her 24 eldste som fettla nyer og bia og sia, «Verd er du herre og god okkar få dård heir og mått, tog du skapt alt og tog du vilde det verda til og verda skapt.» Og så lyser han etter her om hasete, om at han heier seg bogrutlene, og så ser han en veldig angel som røpte vi herrerød, «Hvor er verdur å lete opp bogrutlene og bråte innsikt til henne, først i himmelen?» av hjørne, eller under hjørne, var nekar som kunne lete opp bogrutlene eller hitje ui henne. Og spørningen er hvor er verdt i frikos heilalega. Ta græt er sørlig at vi ikke var funnet verdt, men ein av henne eldste sier vi med, græt ikke. Leivane av at Jota, rådskott Davids, hever sikra, og kan lete opp bogrutlene og henne tjei innsikle hennara. Og ta han så ser, ta så mitt i mittel hasete og henne 4 verenar, og henne eldste, og nå det nøyen kommer inn, lamp, standa, eins og drip. Og dette en øyelig løyen lysing, så han får vite at det er til leivan som er sikra. Og ta han vent seg, og vant jeg suttje henne leiva, da ser han en dribbelamp. Og det er akkurat det som lyser Guds nei. Og jeg siterer fyrir, Salmi 18, da David sier at «Lyte late tutt god, hever gjørst med ståra». Det er nøy. Det er nøy, lyte late Guds, som fer ui en menneskebaden,
og let seg få inn i enda heim. Ja. For å være til å drypne lampe, så leis at vi kunne komme nær. Så jeg sa, vi ikke bjør så øtta skos heilalega. Så jeg nøyen kommet inn. Og det så størst. Altså. Og det så øvått av øtlund tog som mennesker kan framleie og huksa. Han sier i sannsjonen at han nøyen i hos hjärsta. Som Jesus kjøpte med ta deians mysker svarsta av krossen og han bär. Grunden. Og i bytjen og alt mitt alit og vi krossen fjalt og litt storm og sjusama. Det omettaligt altså. Ja, det så... Jeg har langst, nok så langt etter en lysing av nøy. At det en omettalig gav mynd som til alltså det åpenberingen gjør åknarna. Og ta så det veldige kåre for jeg synes ikke. Det største vi som 24 eldste som sier verter og heilar. Og så vekser kåre bare og blir bare større og større, ja. Det enda vi han sier, og hva skapning som i himmelen, av hjørne, under hjørne og heaven. Ja, alt som tegner i hørte sier, honom som i har sett sitter og lampen og tilhører skikningen, heieren, dørten og måtteren og i alder og atler over. Og hina 4 verena skjøtte ammen, og hina eldste fotlonier og tilbov. Og her hever han, finnes alt vi, fra opphavnen av, fra skapandene, og inntil endeløsningen av i lampen, og så låsangen, det som gjør til at vi, at det som urslut av det som vi da finnes, at det akkurat hjertet at det synker. Han leier i munnen en nødjansang, en låsang til god akkurat. Men det tidser så løyt det heter her at feras med mennesker, sjuk mennesker, dødjande mennesker og mennesker som gledast og så bare knyta det til verste som tog lyser om. Så får det en helt annan dam, altså. Det at to først en ordre fra honom, eller at han legger til det hjärsta, han vil ikke her eller her, og så først du, og du opplever at tarveren tann og tann, ta du kjemur, og du fjer fra honom og håret eller det som skal til for at tarveren kan være mett. Og det hans egen håret, ja. Det bare han som kan møtes når tarven og langs noen etter. Fri vi godta. Ja. Det altså. Så det ligger jo en daglig løyve etter. Passer på at du ikke først har reipe av noen. Så øyelegger du alt. Akkurat. Lät nu ikke det gamla komma fram og to helt til vera mer enn grannar. Nei, lät det løsning som du vil lise i det vera to ser mest, ja. Ja. Vi ta sente på i stær Kristus. Det en sjálv som harmonier kan man godt säga. Eller samliga i mittlen til at gjøres villigur og sier Herre, viska, lät mig ikke færa skøyvan, lät mig gjøre just det som du ønsker nu, du øye med, og du løye med, og så gjør han verste, og løyken i gjørsten i Ataimon, som trønner til. Og kanskje dagen etter, så det ikke mer. Akkurat, ja. Ja. Det akkurat det her. Vi også med det her, bare at det brått ur takka kvøvene til Zacharias. Han sier lov av være Herren god Israels, til han har vidja folksutt og løst det ut. Han har reist okken opp frelseholden og huset Davids tennarsøns, ens han taler i munnen heile profeter synne fra fotnen tøye, og hva han taler om frelse fra fudgen okkara og fra hånd aldra tar i het okken, for jeg gjør miskun mot fedren okkara, og minnes heile sattmala søyn, egen og jeg svar Abraham feir okkara,
Hva var det? At han skulle veit okkom, at vi bjarga av hånd futjende okkara skulle kunna tjena honom øttaleis og i heilavleika og rattvise for asjon hansar alla deir okkara. Ja. Altså, det er så størst. Og i alle de luttla som vi kom fram her, at det snur seg om tvær nøyføringer. Først i hans støypen, og så som Jesus sa. Og i som luttla ligger det store fjalt. Det er helt annet stand av det. Ja, han sier det en og en øren sannsje, så gjør vi nøgtad best vi te, sier han. To fire kvarjen gjør og himmel biva. Lägg ner stormarna som höttar med. Ja. Och ofta så nyter det fortsätter äggvislig och avloppende. Han lyckas som han röjnar få att det är pom. Till vi han Herren gör också. Men det Herren som det är nog också om det Herren som löjer det in i näka okänt. Som bara han vet vad det är. Och du upplever så kvar som du narskast att det är näka spännande det är. Ja? Så märker du att det är så måste han tja honom för att rom alltså. Ja. För det han kan inte vara här. Som tar för fram som nu ska hända vi som personen eller vi tar imot som tog kommer till. Ja. Och känslan, jag minns särskilt att det var en kona som ville ha mig att visa sig ta. Hon skulle dödja. Jag har själv se en kvinna så sikrande ju i sin liv som henne. Hon hade öliga näckböten och jag miste en man och var gift attor. Och här var också andra folkasta än bara föringar alltså, som var gift in i familjen. Och allt var lika upp till henne. Tog hon var så frisk och tog att nu skulle hon flytta och lika om för hem till Herren. Alltså, det var bara det som. Han inte vet dig ett eller annat också. Alltså. Inte tungt. Inte tungt, nej. Och hon vill ta mig att tala till om fotografer och allt det imenska till oss. Det är som för. Jag blir omtränas. Jag kände henne från ungdomen. Ja. Hon var inte äldre än jag, men inte nej. Ta jag omflott. Och det är nu några år så igen. Och känslan är av att sucha att hotigt av henne bara vägna till jag säger bara men tror jag hon var så trygg och fullt och det var inte näka som det skulle kära sig om det och hon skulle flytta. Nej, det är alltså det är helt alltså det är så störst att det alltså att det ljus att det löve oj dejans myskre. Så dejen är mysker och kalter men han är ju vunnen av honom som döje fyroknatla. Ja. Och det är bara det som verkligen kan geva det ljus att det löve in i dejans mysker. Och känna vårt tror jag att jag har övervägt det så ofta och sitter så slik om människan. Och hvis du häver till nöje från någon som till er att kunna säga ja men samtidigt som lika med fer och dör så fer anden hem till han som sände han. Ja. Så det är Kristus. Han sände sin egen ande in i okra hjärta vid kärleka Guds. Och nu får han hem. Och så långt som lika med kan viska så är det templet till honom.
Och ta det så inte det mer så för det här som där som allt halt för. Ja. Alltså hvis du huxar om dig igen och här som läser någon. Jag minns en som säger mig han dotcha. Han var nog så stottlig i hese processen. Och jag säger yoga och det pjörs också om att det är inte tusen skatt. Syrja fyra dotcha. Det är han som bor ut där som speklar täcker stiget till han nu ska jag färra bort och lika med så här. Du är moin och är ut här alltså vi är rakt. Så kvar som är flitigt speklar och då viknar så upplever du det. Ja, nu först du. Och det är så halt vitande om och i honom. Du först bort och lika och så är du hemma kära. Så jag vet inte vad gospel kan kalla för dig. Så man det är det. Ja. Är det öjligt så tar man hvis det är en fruktmänniska som för brottliga. Ja. Jag huxar mig ser åren här det sista 4:15. Ta hetta forgangele hevur lært seg ui oforgangeleika og hetta deilige hevur lært seg ui odeiligleika. Ta gongur orð ut som skriva Deien uppsvölter og sier. Deie hver sier tøyn. Ja. Deie hver brodder tøyn. Brodder deians synden og kraft, syndarinnar loven, men god over takk som gjev okko siren. Vi herre okkara, Jesus Kristus. Ja, men alltså det han säger. Ja. Alltså dejen uppsvälter och säger, men det är ute i processen. Jo. Så är nog kvar en sån. Ja. Nu är det inte mer av haltligen avvirke. Ett näka, inte vannlocka, inte sjuka, inte sorg, inte nej, inte dig. Allt är uppslaget. Ja. Størst. Ja. Ja, hva sier du på oss, Katarina Bønnshav, Jakob? Herre, takk for at vi da sitter her så. Fjolt og godt, så herre, at lata til grupp om hjärsta i røttene til åkken. Og i minnen om til at du er han som livet ut. Frøya lov og lika med åkken. Jeg vet ikke, vi gjør noen til som menneskelige avmarska til og skammas vi til. Å, herre, hva er det ikke godt? At nå er jo dumt til og leta seg sjálvan suttja hva du kan virka og i øre og menneskene bæra vi til at vi ikke ser noen møte tøyn og vilja men lojen genga sama vi til om vi vita lojen og et litt sangre sier og sjæla øye at vita og den underfotla løy hese sanger lyser for jokk. Så fram om jeg ikke vet, til løy meg alltid rett. Takk for det, Herre. Takk for at vi kunne ha sitt her, hentet tøymann i det, og signa til de mennesker som her. Alle tøyene er i gang, så dette kan gjøres en lovløyde. Og signa til åkken våre og Anjo som sitter her. Jeg lette åkne tøyne hånd her, og takk for det mange og gode løte vi da var her. Skjermen om det. Og takk for mamma, hennere og torra, som alltid har er i gang, og som også gjør åkne denne gode måltid at han har hver for vi da var her. Takk for det, så kjære og at jeg lette det inn av ditt hjerte. Og prøyse og takk til her. Og i alle ræver. Amen. Amen. Så var det hesen pastoren av Gjerstamal kommende enda, og vi færre å takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer.
Ronny Pettersson som tekst her av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av hjertemål som her var vært, der kan du finne av YouTube, om du leter under Iktus Sjønvarsp. Og her som pastoren, han kommer eisen over å lagt det her, og han kommer eisen over å sende av Kristelig Kringvarsp. Så enn affær, tusen takk for hesfer.